Ok, folkens, hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal og en ny serie som jeg skal lage nå, som heter Folkehøyskolevlog. Så jeg kommer til å lage en serie om hvordan det er å være på folkehøyskole og så videre. Så jeg går jo nå mitt andre år på Danvik Folkehøyskole. Folk er flotte, alt er topp på Danvik, alt er kjempebra. Eller bortsett fra en ting da, og det er når Godset er hjemmekamper og jeg kan fortsatt høre synging selv om jeg lukker vinduet. I dag skal vi på en liten tur til Spiralen her i Drammen. Det er en veldig flott tur, jeg var på den i fjor, så... Ja. Alright, da er vi på tur bort til Gullskogen gård, og jeg er med Amanda og Henrik. Er det gøy? Det er dritgøy. Fint vær også. Ja. Begynner å bli fint vær, så. Ja. Så dette skal være sånn, basically sånn serie på folkehøyskolen, og jeg skal lage sånn to episoder i måneden. Og filme også et liv på folkehøyskolen der. Henrik, er det bra på tur? Ja, det er bra på åpne. Er det bra på tur? Ja, det er bra på tur, altså. Nei, det er ingen. Koselig. Nå skal vi finne fugler, eller påfugler. Ja. Jeg ser en bak meg akkurat nå. Nei, Tommy. Nei. Der er påfuglene. De er der inne. Så koselig. Da går vi rundt på andre siden, for der er de. Her. Der, vet du, er det tre? Ja, det er tre. Du er ute her om dagen. Alright, her har jeg hele Drammen. Ok, da er vi på Spiraltoppen. Det er vi, altså. Er det fint her? Her er det fint, altså. Utsikt over hele Drammen nå. Veldig bra utsikt. Ja. Veldig, veldig nice den her. Helt kanon. Helt kanon. Oh my god. Ja, altså, positive folkeskole, du får dårlig humor. Ok, da er vi ved Klapptjern. Jeg er nødt til å bade, jeg og de andre. Svømte helt ut hit. Deilig vann. Ja, deilig. Nå er jeg på vei tilbake igjen. Vi skal tilbake til skolen og grille. Så jeg gleder meg. Det er jo i grunn et kjempefint vann. Det er stort. Ja, fint sted. Så jeg anbefaler, skal du bade i Drammen, så dra til Klapptjern. Et veldig fint sted. Ja. Da er jeg tilbake igjen fra tur. Nå har vi vært ved Klapptjern, altså oppe ved Spiralen i Drammen. Det var en bra tur, og det var en varm tur. Og mye going. Altså, basically, så er liksom første uka på folkeskole, det er litt sånn bli kjent uke. Og andre uka så er det litt turer, og liksom litt bedre sånn bli kjent med hverandre, og så videre. Og det er viktig. Så etter jeg kom hjem fra turen, så har jeg nå sittet på rommet og redigert litt video. Fordi jeg driver om YouTube, som du sikkert vet. Altså, jeg innrømmer det. Det er mye jobb med YouTube, men det er gøy. Det er det. Og på onsdag så reiser jeg til Strand i Sandefjord. Vi på skolen skal ha sånn liten skoletur, overnattingstur i Sandefjord. Så det blir gøy. Ok, da er det tirsdag alt i uke 2, så det går veldig fort nå. Vi har nettopp hatt internattime, og da lærer vi litt om internatet, fordi det heter internat når man bor på folkeskole. I dag så har jeg egentlig gjort så mye. Jeg har faktisk redigert ferdig en video som jeg skal lage i morgen, eller som jeg skal legge ut i morgen. Så ja, det er ferdig med det for i dag faktisk. Alright, da er det onsdag, og det er klart til strandtur. I fjor når jeg var på strandtur så glemte jeg en ting, og det var å kjøpe inn drikke og snacks, fordi... Det var servingen der, men det var ikke så veldig mye, så ja. Så jeg har kjøpt en liten gulrøtter. Man må jo fylle på farge, vet du. Det er viktig. Altså, det er alltid gøy å være på tur, men å reise med strømskotsebussen igjen. Noe jeg innså etterpå var at det kom en annen buss. Og den var grønn. Ok, da har vi ankommet Strand, som da ligger i Sandefjord, basically. Nå har jeg fått øvelse køye. Jeg er jo en person som er på toppen, så det er greit egentlig. Nå skal vi gå ut. På værmeldingen skulle det regne, men det gjør det ikke her. Det er veldig fint her, og det ligger også rett ved vannet. Og der er en brygge. Nå er vi basically ute og leke litt, bare sånn før maten. Kommer det? Da kommer det! Vi er i flokken! Wow, ikke sant. Den var veien. Ok, da er det fredag alt, folkens. Det har vært en bra uke. Det har vært to turer, en til Klapptjern og en til Strand som ligger i Sandefjord. Nå har vi akkurat vært på sånn bli kjent runde i Drammen. Det vil si at det er sånne QR-koder rundt i Drammen som vi skulle finne. Så da sier jeg bare takk for at du så på denne folkeskolevlogg del 1. Det kommer flere. Så hvis du har tips til hva jeg kan liksom lage om, så er det bare å kommentere i kommentarfeltet. Og så ses vi i neste folkeskolevlogg. Snakkes!